Velkommen og hjertelig velkommen til Mikkel Dan. Mitt navn er Fredrik Elonor Vind, og i dag så er jeg tilbake med Awards, for jula den er ikke ferdig enda. Det er fortsatt noen dager igjen til 2018, og da tenker jeg å kjøre på med en Awards før 2018, for jeg planlegger noe som bare det. Til 2018, 2018 blir et super fantastisk år. Så jeg plukket en veldig, veldig fin og decent karakter. Jeg plukket selvfølgelig Saria, som er en veldig, veldig fin tank som jeg digger å bruke. Og så der, og der har vi Reinhardt. Ok, kom igjen nå, herlig, får vi i hvert fall tanken ut. Nydelig, vi har ringrettet til 40 her nå. Oi, oi, skal vi se her nå. Det bare skyter meg, bare skyter meg, bare skyter meg. Ok, nå blir det mange her, nå blir det mange her. Ta ut tidligere, vi må ta ut tidligere, ta ut tidligere. Kjempebra, der er du ut. Nydelig, nydelig, nydelig. Og da kan vi ta pointet, kjempebra. Vi capture det, vi får det, nydelig. Da er det, har vi det. Det er så bra, det er så bra. Reinhardt nå, du er også, bare, bare slå, bare slå, bare slå. Der han nydelig, åh. Det er bare å slå så hardt du vil, altså. For du drar ut nå, du dør, rett og slett. Du også, det er ikke en måte på heller, men den skal vi ta ut. Kom igjen nå, kom igjen nå, åh, kom igjen da. Bare skyt, bare skyt, bare skyt, bare gi litt skade. Gi litt skade nå, åh, det er deilig, gi litt skade. Og nå trenger jeg selvfølgelig litt mer HP. Åh, fy flate, hvor har vi heal? Hvor har vi heal? Ok, nå holder jeg meg i alle fall litt rann i bak. Skal vi se, der har vi healene våre. Nydelig. Vet du, man tar så veldig mye fra den Reinhardten her. Han fighter alene, og det er kjempebra. Skal vi se, du også skal få døre deg. Ok, hva i alle dager er det der for? Vi dør, men han... Wow, han fikk faktisk tatt ut en god del. Bare på hjelp av grunn, bare på grunn av den der healeren. Åh, fy flate. Den der eliminerte jo hele laget. Og sånn der ulten her. Den lille ulten her eliminerte hele laget. Ok, jeg bruker ulten min i midten her nå. Vet ikke om det var helt tidspunkt for det. Men nei, det var det overhodet ikke. Det for alle sammen, det var jo selvfølgelig nydelig. Og da ble de skuttet ut. Han som bruker ulten, jeg tror Genjin bare rett og slett gidde opp, jeg. Tror jeg. Jeg tror det var liksom ikke da han orket til her. Ai, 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 ai. Smekk. Og du utkompis bare smekk. Lull, så morsomt. Så da må jeg prøve å være litt front da. Du skal få slå meg, slå meg, slå meg. Ja, slå meg, slå meg. Nydelig, nydelig, nydelig. Åh, så bra. Det er så bra. Det er så bra. Det er så bra, for da skjer det der. Men så kommer Hanson bak. Hvor kommer Hanson fra? Plutselig kommer Hanson, da. Vi er på 39. Vet du, vi er en tank. Jeg tenker at vi skal kjøre på med Winston egentlig nå. Bare forsynte oss. Det er herlig. De får alle få tatt pointet, så det blir ok. Og alt sammen det var. Da er det ingen vits som er å fight inn der alene. Winston, veldig, veldig fin karakter å bruke mappet her. Det er et tett map. Altså, det er et veldig, veldig lite map. Du skal ikke langt unna, liksom. For at, for å få tatt ut og nådd alle spillene med elektriteten. Vi kjører inn, vi barger satt inn. Her er resultatet Merge Numbers. Åh, kom igjen nå. Åh, så selvfølgelig så har jeg ikke den der tingen som er på å booste meg, som skyter meg opp. Han gjemte seg i busken, han. Han gjemte seg i busken, den lille luringen der. Ok, men kom igjen nå. Nå har vi i hvert fall så samlet tre stykker av teamet vårt. Tre av seks stykker. Vi går litt forskjellige veier, men det går forskjellig. Det går sikkert fint. Vi må virkelig barge nå. Altså, vi kan ikke stå her. Vi kan ikke være her. Vi må inn nå, egentlig. Herlig, for uten det der litt annet. Sånn, barge er litt annet på toppen her nå. Nydelig. Kjem igjen, så vi følger etter. Så skal han forhånd til det. 87, 88, 89. Bare for å bare holde liten epoke på den der. Herlig, får vi et lusjo nå. Så blir jeg veldig, veldig glad. Gjør det der. 94, 95, 96. Og nå må vi inn. Nå må vi inn. Nå må healeren ut. Nå må healeren ut. Kom igjen nå, kom igjen nå. Ok, nå. Nå må vi inn. Vi må inn. Vi må inn. Vi må inn, jeg har chat, vi må inn, vi må inn. Og der vi har tatt ut av Reaperen selvfølgelig, som gjør så jævlig mye skade. Og klart, hvis jeg ikke tar det der, klart ikke det der. Vi kan teste, kjempebra, vi kan teste. Se hvor mye skade den Reaperen gjør da, det er sykt altså, det er sykt. Vi er to stykker der da, vi er to stykker der da. Kom igjen nå, kjempe, kom igjen nå. Nei, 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 nei. Objektiv fail, å fy flate. Ok, heldigvis så er det flere runder. Men det der var skuffende altså, det der var skuffende. Jeg trodde vi skulle gjøre det bedre der også. Ok, men laget i hvert fall, de er på å diskutere veldig mye her nå. De sier da liksom Mercy'en på denne slag, det carry teamet. Og det er jeg for så vidt egentlig ganske enig i. Jeg må være ganske ekkel, jeg må være ganske hæslig og ufyselig. Og som jeg sa også, jeg må ta rett og slett og targete deres Mercy. Jeg må fokusere på dem for å ta den ut. For han har så fine plasseringer, altså har han. Se der da, der var en pil som kom også. Men jeg må virkelig bare lure meg bak dem. Og så må jeg ta ut deres Mercy. Det er sånn, så går det over 7, 6, 5, og så tar jeg til deg. Så skal du ut, så skal du ut. Ut, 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 ut. Ah, de gjør så jævlig mye, vet du. De gjør så jævlig mye. Kom igjen nå. Ut med, ut med, ut med, ut med. Nydelig. Deilig. Nydelig, altså. Nydelig, bedre. Nydelig, nydelig. High five, kompis. High five. Bang. Brofist, sier jeg bare. Nå ut er mil. Nå ut er mil. Og hva skjer om de ikke er heal? De er sjanseløse. De har sjans heller. Og du trenger ikke å prøve heller, kompis. Du trenger ikke å prøve heller. For nå, vet du. Nydelig. Kjempebra. Begge tanks har fokusert på healeren. Det er bra, altså, det er bra.
Det er veldig, veldig bra. De kommer tilbake, og så er en ting som jeg ikke har oppdaget før nå, at de faktisk har ingen tanks. Har ikke de, de har bare DPS nesten. Bare defense og DPS, og det skal jo egentlig ganske, ganske fint for våre sted. Nå trenger jeg litt heal oss, hvis jeg kunne ha fått det, så har det vært supert. Det er for Lucio. Nydelig. Nydelig. Altså, da har ikke de sjansen da, de har ikke en eneste sjans heller. For at vi har et fint stack team, vi har to healers, vi har to tanks, vi har to DPS. Nå skal det veldig, veldig masse. Men de har liksom bare defense og... Og defense? Defense og DPS? Og en gang du kommer ut her nå. Men du kommer ut nå, taget til deg. Nydelig, så går du over selvfølgelig, ut til deg. Nå får jeg døver nå, så skal jeg selvfølgelig bruke den her. Følger vi døve, der og sånn. Herlig. Slå deg vekk, slå deg vekk, slå deg vekk. Ok, så nå stender jeg med tanks, nå stender jeg med tanksen sin. Nå stender jeg med tanks, å fy flate, da bare sånn tilbake. Da bare sånn tilbake, nydelig. Få litt liv, kompis, få litt liv, va. Herlig. Jeg hjelper, satt ut bare for deg, så de ikke tar deg. Nydelig, nydelig. Åh, du er så lav. Du er så lav. Åh, jeg må opp. Åh, jeg må tilbake. De har boostet Reaper nå. Åh, ok. Nå blir det vanskelig, vet du. Nå blir det vanskelig. Men vi må i hvert fall gå tilbake. Vi må targete. Vi må targete. De skal ikke få lov til det her. Skal de det? Det skal de ikke, vet du. Skal de ikke. Sara ut også, Sara ut også, Sara, Sara ut, Sara ut, kjempebra. Og så har vi tatt ut av Junkraten. Den er bomba, vet du, på sånn tett map, det går jo ikke, vet du, det går jo ikke. Det er bra spilt, det er bra spilt, vi gjør det her for bra, de har 0%, vi er nærme, vi er på 99, vi har overtime. Alt det vi trenger nå, det er rett og slett bare å eliminere alle sammen, og så er vi egentlig ganske good to go. Vil jeg egentlig ta oss i, skal vi se. Setter det barrier her nå, som gjør for at de ikke kan skyte gjennom her nå, det er helt greit, det blir veldig, veldig ødelagt ganske fort. Ok. Og så må jeg over, jeg må over, jeg skal inn her, jeg skal tilbake. Jeg må lure den, vet du, jeg må lure den. Herlig, han er ut, kjempebra. Og så må vi stå bak her, så må vi stå bak her. Så må vi stå bak her nå. Åh, nydelig, nydelig, nydelig. Vi skal opp igjen, vi skal opp igjen, vi må ha litt liv, vi må ha litt liv. Selvfølgelig må vi ha litt liv, hæ? Og vi er på overtime, vi er på overtime. Du kommer ikke videre, du kommer ikke videre, du kommer ikke videre. Ha tilbake. Objektiv secured, og stillingen står 1-1. Utrolig, utrolig bra runde. Hvor fantastisk, hæ? Vi spilte faktisk veldig, veldig greit da nå. For det er fortsatt veldig, veldig tette maps, men mappet her liksom, det er sånn mellomstort egentlig. Det fungerer veldig, veldig greit å bruke Saran her også. Kan bruke Winston, men jeg vil egentlig ta oss og bruke Saran her nå, for her er det veldig, veldig fine muligheter for meg til å få mye energi, og det er akkurat det jeg ønsker. Startet sånn, startet enkelt greit, jeg må risa, bare skyt meg nå, kjempebra, kjempebra, allerede på 40, allerede på 40. Kunne jeg bare få lusen til å komme bak deg og bare smekke den rett ut, det har vært nydelig. Kom igjen nå, åh, det er så bra, det er så bra, det er så bra, det er så bra, skyt meg, skyt meg, skyt meg. Åh, det er så bra, det er så nydelig, vi er på 100, vi er bare på 100. Åh, det skader så mye, det skader så mye, det skader så mye. Altså, det er ikke noe vits å stikke av igjen her, for det skader så mye. Jeg er ikke nødt til å stikke av heller. Kom igjen nå, skade meg, skade meg, skade meg. Åh, tror du har sjans eller? Tror du har sjans, Arja? Hæ? Nei, du har ikke det. Når du har så menneske, så har ikke du sjans i havet heller. Det er så jævlig synd at det ikke varer så lenge, ass. Skyt meg, skyt meg, skyt meg. Nei da, åh, jeg får mye, åh, jeg får mye. Åh, så deilig, jeg må tilbake. Heal! Nei! Så står det en, og så står det en dag der, en sånn jævlig skillevegg. Det går ikke, jeg skiller meg. Åh, men herregud, for en bra pangstart. Fy flate, altså. Dette kan jo være ganske avgjøret nå, hvis ikke hele laget dør av Genjin. Nå var det veldig mange snudd her også. Ja, nesten alle sammen. Jo, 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 vi er tilbake. Og hva skal jeg gjøre her, i alle fall? Hva skal jeg gjøre? Jo, jeg skal samle opp litt energi fra meg. Bare ta skade meg, bare ta skade meg, bare ta skade meg. Skade meg, skade meg, skade meg, skade meg. Der, ja, nydelig. Altså, du får ikke til, altså. Du får ikke til, sier jeg bare. Men nå må vi ta tilbake, nå må vi ta tilbake. Trenger du hjelp? Du trenger kanskje ikke hjelp. Det går fint. Trenger du hjelp, McCree? Du trenger hjelp, du trenger hjelp. La oss ta den sammen. La oss ta den sammen. La oss gjøre det litt lagarbeid her nå. Hæ? Der da, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Få med, skyt meg, skyt meg. Åh! Bare nå, du liksom får... Der er han nydelig. Oi, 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 oi. Herlig. Så du er tilbake, vet du, Genji? Du er tilbake. Bare pike, bare pike. Det skal du få lov til. Bare gjør det, bare gjør det, bare gjør det. Der, åh! Ja! Der, nå snakker vi! Nå snakker vi total destruction, altså! Åh, fy! Rene, flotte! Nå, vet du! Nå kommer skikkelig trunnen her fremme, vet du! Vi tar og bruker skjold på den der, Genjin, akkurat ikke får noe til der. Og så bruker han ulten. Ok, nå er vi tilbake. Vi er alt for aggressiv. Alt for aggressiv. Det er ikke nødt til at jeg gjør det der en gang.
Men det der var deilig, det der var deilig. Det der var faktisk så superdeilig det der, at jeg har ikke ord heller. Åh, det er så bra! Det er så nydelig, altså! Det er så nydelig! Ei, det er nesten sånn ta meg ut, altså. Det er nesten, altså. La oss ta oss til defensive verden, og Divan gjør faktisk superbra arbeid, da. Det er faktisk kjempebra enn Divan her. Oi, ok, nå må jeg ha litt mer liv her. Nå må jeg ha litt liv her, og det er overtime, nå må jeg bare ta kjempe på. Herlig, nydelig, der har vi han. Hvor har vi nesten, hvor er det siste skulle du si? Vi har ingen siste, kjempebra. Og objektivet er våres. Og hva ender det i? Det resulterer i en victory. Jeg startet ganske turbulent, altså. Det gjorde det med at vi tappte den første matchen. Men vi kom sterkt som F tilbake, altså. Gjorde vi. Og det er så bra spilt av hele laget, og vi bare er sånn. Ok, vet du, hva skjedde der da? Det er han som gjemte seg i busken og tok ut meg også. Luring, ass. Lille luring, sier jeg bare. Men det var kjempeartig å spille Overwatch. Jeg håper du fant det her underholdende. Hvis du gjorde det, så gjerne legge en tommel opp. Ta gjerne også gjør det. Så får du legge en kommentar i kommentarfeltet. Du får ta abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det fra før av. Så får du ta og følge meg på Facebook, Instagram og Snapchat. Du finner også linker i beskrivelsen til det. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen eller i overmorgen med en ny video. Og det håper jeg for all del at du gleder deg til. Så snakkes vi, ja. Hei. Ha det bra.